Hallo! Jeg så etter en skoleleverandør som fokuserer på gateløp, på å finne den riktige eller den mer optimale kombinasjonen støtdemping og respons da. Når treningsmengden er stor, så har jeg hatt ofte litt problemer der da, med at skoa trykker for mye bak inn mot akilles-senefeste. Mens jeg finner flere modeller til ASICS da, at de er litt snillere i det området der, selv når treningsmengden er stor. Jeg går av en hvilken som helst løpetur og er litt mindre kjørt i enkelte deler av leggen, som egentlig bare kom av at kanskje skoene jeg sprang ikke satt like godt. Men også litt sånn kurvinga på skoen til ASICS, at en del av skoen er ment for å trene i. Det er ikke en treningssko som har for mye, kan du si, av det du trenger når du skal springe så fort som overhovedet mulig. Jeg brukte den til intervall på bane. Først og fremst drag mellom 1000 og 3000 meter rundt halvmaraton farta mi. Og så har jeg sprunget 2-3 tempoturer. Jeg er intervalløkt som for eksempel 10 ganger 1000 meter. På rundt terskel, intensitet. Og så vil jeg bruke den hvis du skal springe maraton, da, at du har en 2-3 av dine lengste langturer i den skoa. Både for å spare beina litt, men også bli kjent med liksom, følelsen av skoa og returen i skoa. Rett og slett vend steget ditt til den responsen og den dempingen som denne skoen gir. Da. Ja, der ser det ut som du har funnet riktig størrelse, Tor. Ja, her er riktig størrelse. 42,5. Får du prøve den på? Ja. Ja, hva syns du om konkurranseskoene til ASICS? Jo, her har jeg jo først og fremst testet MetaRacer. Prøvd litt intervall og litt raskere turer i den. Ja. Veldig responsive sko, og en rask sko. Ja. Du har en følelse av at den er bygd for fart. Så ser du jo på den skoen her at den har en litt mer volumøs såle. Da. Ja, altså MetaRaceren, sånn som jeg ser den, så var jo ikke det en direkte maratonsko. Den hadde jo en mye lavere profil enn konkurrentene og sånn sett kom mye tettere i kontakt med underlaget. Karbonplaten stivet jo av skoen fint, men skummet var litt fastere og litt mer responsivt. Så jeg vil si at det var en modell mer for 5 og 10, og kanskje opp til halvmaraton for de mer drevne løperne. Så vi har jo ventet på denne skoen fra ASICS definitivt. Og spesielt er at det ene er at stekken og det har blitt mye tykkere. Den er jo 33 mm i hælen og 28 i forfoten, så den er ganske tykk. Og det er 5 mm dropp på den, så det er litt lavere dropp. Ja. Du har jo prøvd den du også litt. Hva synes du? En fin balanse der i forhold til bounce og respons. Da. At dette er en sko som en kan springe raskt på maraton i, det er ingen tvil. Ja. Det som er også bra er jo at den har fått en veldig fin rocker, altså en veldig fin god avrunding fra hel og frem i forfoten, og særlig den gode avrundingen foran her, som gjør at du drives veldig godt gjennom steget. Så jeg synes definitivt at den leverer veldig mye bra. Og så synes jeg overdelen er behagelig. Den er litt bredere,
uten at den blir for bred, litt bredere, så får litt bedre plass i forfoten. Og tynt og fint mesh gjør at det er veldig mye komfort i den også. Og ikke minst så har du yttersålet med Essex grip, som gjør at du får godt feste på våt asfalt og brosten. Og klart, det er jo kanskje når dere løper maraton i bymaraton i utlandet, så kan det plutselig være brosten, og det kan være glatte partier, og det kan være sportstrikk som gjør det bli glatt. Og absolutt. Det å ha godt grep på det underlaget er også kjempeviktig. Mm. Men vi får høre hva skoeksperten... Ja, kjenner på størrelsen. Nå har jo jeg flere maraton i beina enn det du har, ja. Så jeg skulle jo vite hva som er riktig størrelse. Min erfaring er jo at dette er riktig størrelse. Jeg liker å ha et par millimeter foran her. Ja, det er viktig at du strekker ut tærne dine her nå. Det virker som du gjør, for ellers vil de kommet opp her. Og da skal du jo kjenne så vidt fronten her, sant? For da får du bedre passform i mellomfoten hel, og du vil ikke skli inn i skoen. Ja. Når du beveger deg i svinger og litt opp og ned. Så min erfaring er at dette her er nok. Du skal være litt bevisst på å velge skoene som heller gjerne er knapt for stort enn for lite, synes jeg. Mens eliteløperne er jo veldig opptatt kanskje at skoene skal sitte som spyttet på. Og sitte veldig tight på foten. Men min erfaring er at jeg velger sjelden eller aldri størrelser som er, altså sko som er større enn denne her. Altså. Ja, Sondre, skal du prøve en liten tur på mølla med skoene? Ja, det vil jeg gjerne. Hvilke fart har du lyst på da? Nei, vi kan opp i litt maratonfart da. Så hvis vi setter den på 20 kilometer.